fra landeslekta i Telemark kommer det mange gode musikere. Men jeg tror at Ole Jonny er den mest originale av alle. Han har drevet med så mange forskjellige typer musikk i så mange land. Og det er kanskje derfor at du blir kallet rett og slett for spelemann? Ja, jeg regner med det. Men den kom jo fra... Vi gjorde en LP i 75 da. Jeg må si at jeg er jo vokalist egentlig. Og da gjorde vi en titellåt som heter Spelemann. Og etter det så fikk jeg det klengenavnet da. Spesielt blant musikere og bekjente da. På grunn av, det var en vise om det der, var ikke det? Jo, den heter Spelemann. Husker du litt av den visa? Jeg er av spelmanns ett, med et rastløst blod. Utan fela mi og draumen vil jeg aldri få ro. Men av brennevin og fest vart jeg gammel straks. Det har kostet meg mye å gjøre andre til lags. Å være dansemusiker, det er vel et yrke der en må gjøre andre til lags som få andre yrke. Å ja, men det er moro altså. Hvis jeg ikke kan komme ut en fredag lørdag og spille på lokalet, altså, så må jeg si at det er noe som mangler. Ja. Og han har virkelig skapt sin egen stil egentlig, Ole Jonny. Den første vi hørte her, den har han gjort selv. Nå kommer det en reel, så nå spørs det om de kan danse reel oppe på gulvet her. Pers reel. Pers reel, ja. Thank you.